Always a Supper handler litt om hvordan forholdet mellom den abstrakte landskapet jeg jobber med I mine verker, og forholdet det og det mer trivielle hverdagen med det abstrakte rommet. Mm. Så det liksom den der kontinuerte arbeidet med maleriet. Ja, som man sier, altså alle disse maleriene del av The Raw Series, som planen, plattformen der jeg utforsker maleriet. Alle har det samme utgangspunktet, som dette nullpunktet. Men så forholder de seg til hverandre med at de påvirker hverandre I en slags samtale, eller som mutasjoner av samme utgangspunkt. Mm. Man kan kanskje si at de har, utover å være materielt og taktil undersøkelse, så det grunnleggende et mentalt plan som ligger. Og Always for Supper, det jeg liker å tenke på, forholdet mellom den abstrakte, non-figurative landskapet og det litt mer trivielle, hverdagslige liksom, forholdet vi har mellom ens liv og hverdag og det abstrakte rommet. Mm-hmm. Så på den måten så påvirker jo liksom hva du spiste til morgenmat, hvordan arbeidet på atelier. Jeg tar en ny retning. Det hele har en rytme og en rækkefølge og processen. Hvilken nedslag er processen afgør, og hvad afkommer der? Der står med, om man har det forholdet, på største forholdet med kroppen, men altså det liksom, jeg ser på det liksom om at beskueren har en slags rolle I maleriet, at man, I det her speiler man seg jo også konkret, med at man på en måte figuren I dette landskapet her, og det jeg prøver å få fram med det liksom å åpne opp dette abstrakte rommet. Men liksom I arbeidet med det så handler det mye om en slags nesten skriftlig rytme I hvordan det påfører maling og tilbake til det mentale rommet, liksom hva slags plan man kommer fra, og hvilket stadie man I når man står overfor det. Så det har selvfølgelig det har påvirket på utfallet. Altså, tenker jeg ofte på liksom, den måten jeg påfører ting. Det en slags skriftrytme, selv om det ikke noe man legger merke til her, men så legger man noen konseptuelle rytmer I hvordan man påfører malingen. Og det et språk som ikke tar tak I ordets verden, men det noen figurative ikke representerer den verden.